Etter 10 timer med printing av forskjellige Pokémon. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag så skal jeg egentlig ikke veldig mye. Sitter og gjør klar streamen. Og jeg driver 3D-printer noen Pokémon Go-figurer, som du ser der. Så klokken er jo snart, eller klokken er 17.00, og da er det på tide å streame litt. Og jeg tenkte opp å streame frem til cirka klokken 8, før jeg skal ut og gå tur med Soya, for å få se også om Kristoffer kommer. Så får vi finne ut hva som skjer med vloggen og hvor lang den blir, men det er egentlig en typisk hverdag jeg har i hvert fall. Så jeg klipper over til at jeg har streamet i hvert fall. Da har jeg livestreamet, og det var ganske koselig det. Det var Destiny som jeg spilte. Destiny 2 beta. Jeg synes det spillet ser lovende ut. Det er jo, altså, det er veldig, skal vi si, veldig lite våpen og ting og tang da på Destiny 2 beta. Men jeg skjønner jo spillet, ettersom at jeg ikke vil avsløre hva som kommer. Jeg gleder meg veldig til Raid, og jeg er jo sånn typisk Raid-person. Og ser vi at Kristoffer står der borte. Ser du Kristoffer? Han er der borte i hvert fall. Kristoffer, Mali og ja, Soya. Det gamle, gamle. Kristoffer har jo ikke spilt denne. Han må jo vente helt til fredag. Men sånn er det. Vi får se da. Morgen er torsdag for meg. Eller det er torsdag for deg når du ser den der. Men vi får se om jeg skal på jobb eller ikke. Jeg er litt kjærlig. Bra blir det uansett. Kristoffer. Bare bra. Så du skal ikke trene i morgen, du? Nei. Gleder deg til Norway Cup? Ja. Når er det starter da? Neste uke. Det er uke 31. Ikke nå til uka med neste? Ja. Nei, ikke nå til helgen med neste? Ja. Det blir bra. Jeg har litt lyst til å ta en tur. Jeg er litt usikker. For dere andre, hvis jeg skal til en Norway Cup, ta og kommenter det nede i kommentarfeltet. Du har jo ikke spilt Destiny 2 enda. Nei. Men du får koden snart, du ikke? Håper jeg. Det er veldig sløvt da, at fra Bungie, er det de du skal få det fra? Ja. Ikke har sendt deg kode, ettersom den kommer i går natt. Eller går kveld, ettermiddag blir det kanskje. Det er litt teit. Ja. Nei. Hva er planen din i dag da? Kommer jeg slippe litt. Ja. Og ikke lenge til at du får Ghost med lys. Det blir kult. Ja. Ha det bra. Da har vi vært litt i parken. Hva skjer nå, Kristoffer? Vi så en sånn sivilpoliti. Det er alltid morsomt med sivilpoliti. Ja. Og det som er veldig morsomt, hun er ene har jo vært på, fra, hva er det? Hundepatrullen. Hun er veldig... Men det så ikke ut som de kjørte inn der de kjørte nedover, så de har sikkert fått et tips. Hva tror du? Det er jo. Og så har vi nå planlagt det. Det kan være at jeg og Kristoffer, og noen flere venner av oss da, drar til Tusenfryd i helgen på lørdag. Det... kommer jeg sikkert til å lage litt mer informasjonsvideo på. Det blir ikke noen direkte meetup, men for dere som kanskje er på Tusenfryd på lørdag, så vet dere hvertfall hvis jeg er der eller ikke. Og han er jo litt tøffere enn meg, så det er litt deilig og litt feig som meg, så det er godt å vite at ikke jeg må forberede meg til å ta absolutt alt, Kristoffer, eller hva? Ja. Er det lenge siden du har vært på Tusenfryd, eller? Ja. Hvor lenge siden er det? 2 år siden. 2 år siden? Wow. Wow. Nei, men det blir gøy. Nå blir det hjem. Se hvordan 3D-printen ser ut. Jeg gleder meg. Og se hvor langt den har kommet. Det skal jo ta 10 timer, så den er sannsynligvis ikke ferdig. Så, overgang! Da har jeg kommet hjem, og etter 10 timer med printing av forskjellige Pokémon-figurer, så har jeg fått denne her ferdig. Og ja. Det var den eneste som ble ferdig. De andre ble halvferdige. Fordi plattformen, den er litt sløv, så det vil si at de løsna. Og ja, etter 10 timer, så var det en som ble ferdig. Resten ble da rett og slett, ja, fucket. Jeg stoppet det.
Så det jeg gjør nå er å printe en og en figur. Det tar nå 1 time og 6 minutter. Jeg har også fant ut at det tok ikke 10 timer å printe alle de 6 stykker. Det tok, ja, jeg tror det tok sånn 12 timer å printe 6 sånne Pokémon-figurer. Alt fra denne her til skilpadden til Charmander og videre videre. Det er 6 forskjellige Pokémoner da. Men jeg tenker å avslutte denne vloggen for i dag. Jeg håper du likte den. Ta og lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på. Og trykk på bjella for dere som ikke har gjort det. Og abonner. Så blir du også del av Linselusene. Så snakkes vi. God sommer. Ha det bra.